Hvor går linjen mellom varme og kalde farger? Prøv å sette den på fargesirkelen. Vi ser at de kalde fargene er det som vi ofte tenker på som faktisk kaldt vær. Blåtoner, grøntoner, ned mot lilla, mens de varme fargene spenner seg fra gul til rødt. Når vi har farger på hver sin side av fargesirkelen, har det et eget navn. Vi kaller det komplementærkontrast. I dette bildet så ser vi at håret og hudfargen er gul og lilla, komplementærfarger. Vi finner også komplementærkontrast mellom øyebrynene og hårpynten. Komplementærkontrast er dermed noe annet enn kontrast som handler om sort og hvitt, mørkt og lyst. Vi ser det ble brukt i Liberty i 1982. Se på stripene på venstre og høyre side. De ser helt forskjellige ut i farge, men det er den samme fargen. Det er fargen som er i midten nederst. Det er simultankontrast. Farger ser forskjellige ut avhengig av bakgrunnen.